Da skal vi ut og teste et nytt videokamera. Og så får vi se hvordan det blir. Den går nå ut av døren her på hos min søster. Skal vi gå litt ja, litt nedover her. Får vi se. Her går vi forbi noen hus som jeg i utgangspunktet ikke synes at det er så veldig vakre. Ja, ja, de greier nok. Ja, jeg skal gå rundt på andre siden. Skal dere få se hvorfor jeg ikke synes at de er så veldig vakre. Og det er de faktisk ikke. De er, etter min mening, litt sånn uvakre. Der. Akkurat som jeg har tatt oss og slått en sponplade foran vinduet. Det ser ikke ganske sprøtt ut. Og se her. Tre sponplader foran tre vinduer. Altså, hva slags arkitekt er dette? Jeg synes det ser helt sprøtt ut. Men ellers så kan det sikkert være greie nok. Noen har lagt til kunstneriske hageanlegg. Men problemet er at det var jo aldri sol her da. Aldri sol. Nei, det var ikke det. Dette er altså den aller, aller første skikkelige testen jeg har av et sånn hodevideokamera. Kanskje det går an å bruke det når vi skal ut og filme sykkelturer. Dette kamera som jeg hadde på sykkelen, det gikk sånn ut. Så på den YouTube-kontoen som heter Spania-bloggen har det ikke vært sykkelvideoer på aldri så lenge. Men nå kommer det til å komme mer av det. Nå skal jeg bare gå rett ned til Frøylandsvatnet. Og så skal jeg ta noen bilder der med iPhonen min. Spanjolen liker jo tydeligvis det. Kanskje ta et bilde av denne her gården også. Kan jo være at de vil like det også. Nå må vi se. Da tar jeg et bilde av gården. Nå. Ja. Det var det gjort. Jeg tok den med den HTC-telefonen. Som vi får så vidt det er en nok så nye ting. Anita. Det er yngste søsteren til Solveig. Hun bor i det huset der. Sammen med Ansgar og de nyfødte, fantastisk flotte nye sønn. Her er det sauer. Ja, bæ, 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 sier de. Ja, ja. Du må jo få lov å si bæ. Har du hørt om han, bonden? Dette her er ifra en autentisk sykehusjournal. Det var altså en bonde. Jeg har ikke vist meg. Jeg skal ha skikkelig bilde hvis jeg først skal ha noe. Ja, det var altså han bonden da. Han ble funnet i et sauefjøs. Og nå er han lam. Han ble funnet i et sauefjøs. Og nå er han lam. Ja. Stakkars bonde. Tenk å bli lam i et sauefjøs. Ja, ja. Og det er faktisk en autentisk historie. Der er huset de bor i. Så er det kult nok ut det. Her er Frøylandsvatnet. Her er Frøylandsvatnet, ja. Skal vi gå ned og så
få knipsa et par bilder med begge mobiltelefonene. Både min vanlige kjære iPhone og den nye HTM-en. Nå blåser det så mye at jeg lurer veldig på hvordan lyden blir. Det skal vel godt gjøres at den blir noe særlig god. Men man kan jo alltid håpe. Så her. Klepp-stasjon. Og så selvfølgelig med banegraffiti. Det skulle jo bare mangle at det ikke var litt banegraffiti. Så der kommer toget også. Skal vi se. Der kommer toget. Det blir spennende å se hvordan denne videoen blir. Den blir sannsynligvis ikke så veldig god, men man kan jo alltid håpe. Vi må se. Det ble et fint motiv. På mobilen, vel å merke. Hvordan det blir på dette kameraet jeg har montert på skallen, og det er jo nok så mye verre å ha noen formening om. Det skal i hvert fall kunne gi i full HD så skal det kunne gi 4 timer fotografer. Det gjør et militærhelikopter også i luften. Det er ikke noe an å se det. Det er spennende å se. Ja, nå er jeg nærme Frøylandsvatnet. Der står fremdeles toget på Klepp stasjon. Nå må vi se. Jeg prøver å ta noen bilder her da siden. Spanjoler stort sett skal de så gode kommentarer på Facebook. Det er ikke noen kunst å ta bilder av Frøylandsvatnet, det er jo det enkleste som finnes i hele verden. Så ta litt med iPhonen. Jeg tror jeg tok et mislykket bilde der også, men det er jo lov. Jeg er ikke helt vant med å ta bilder med denne HTC-en. Det blir litt annerledes enn det jeg er vant med. Her kommer det en sykkel mot oss. Kjekt nok det. Det er en fin sykkelvei. Vi har jo planer. Vi kan endre om å ta oss en tur rundt her da. Før vi drar. Vi får se når den tiden kommer. Time vil show! For å sitere Rudolf Blodstrupmoen. Du som kommer mot oss nå vet ingenting. Skikkelig sånn snikfilming, vet du. Ja. Skikkelig snikfilming. Ja. Men nå får vi se. Ta et par bilder til, og så går jeg bare tilbake igjen. Lavt batterinivå, sier iPhone. Typisk iPhone, det er ikke akkurat de som har verdensrekord i gode batterier. Men du, verdens lekkere telefoner det. Ja. Men ok. Nå skal jeg gå tilbake igjen. Og, altså, der kommer det en svane til oss. Hei du, svane. Er du sånn sosial svane? Er du en sånn sosial svane, du? Social swan. En sosial svane. Ja. Kom an. Å, nå får vi et fint bilde. Å, takk.
Takk, du så sosial. Ja. Sosialsvan. Jeg tenkte gå opp igjen nå. Men lov om jeg skal prøve å dele de to filer. Bare sånn rent for sikkerhetsskyld. Eller jeg kan jo bare ta av og se at opptaket går fremdeles. Ja, opptaket går. Dette er jo faktisk det aller første opptaket jeg gjør. Ja, nei, det ser ut som opptaket går unna. Så da tar jeg sjansen på å gå tilbake igjen. Uten å stoppe opptaket. Nå får vi se hvordan det blir. Det er sikkert ikke noen veldig bra video dette her. Det er jo rett og slett bare en testvideo. Men testing må jo til av og til. Det er noe som syr. Nei, jeg kan ikke ha sånne bilder. Maksimalt innzoomer, nei. Det går ikke, det kan vi ikke ha. Nei, jeg tror det ble ganske greit. Så nå jeg på vei tilbake igjen. Og det kommer det gjøre, jeg kommer faktisk til å laste denne filmen til YouTube usett. For det den letteste måten å se den på. Ja. Det litt vågelig å laste opp ting så du ser det. Men dette jo som kjent bare en test. Det ikke noe annet enn en test. Se på det. Se der. Det ser litt sprøtt ut. Vi må se om vi finner en bedre skyggebilde litt senere. Ja, for det ikke noen diskret ting med dette her. Vi bruker sånn pennekamera. Så der kommer signaturtog også. Det vet ikke det lenger da, men det går i hvert fall det som for mange år siden het signaturtoget. Ja. Kjekke ting. Det går i hvert fall bra. Det jeg lurer meg helt på, det er hvor mye av disse kommentarene det går an å høre. Ja. Sånn kan det også gjøres. Det ble vist for langt å sykle rundt der, synes jeg. Ja. Ok. Ja vel, da handler om det. Se her. Se det. Det kamera. Det kamera. Dette kameraet jeg har på meg nå, det tåler jo ikke regn. Men det gjør ingenting. For jeg tåler heller ikke regn. Jeg kunne vel aldri tenkt meg å være ute og filme med et hodekamera i regnvær. Nei.
oppe her. Ja. Jeg tror de skjønner at vi ikke snakker helt samme språket. Eller hva sier du? Å, du var fin, du. Ja, du var en fin sau. Du var en fin sau. Og så skal ungen din ha melk, ja, ja. Bra det, bra det. Vi snakkes med en senere anledning, ja. Det gjør vi. Og nå blåser det godt. Kanskje det var mye lyd akkurat nå. Da var vi nesten tilbake. Da skal jeg laste opp denne filen til YouTube. Så får vi se. Det er mest spennende for meg. Det er ikke så spennende for andre. Mest spennende for meg. Det blir kjekt å se. Hey.